Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Pokémon Leaf Green. Vi fikk Ruby i forrige del, klarte å skaffe Rubysteinen, og i denne delen skal vi skaffe Sapphire-delen, så da må vi reise til Six Island. Og da, jeg tror jeg husker hvor jeg er nødt til å gå, men jeg trenger faktisk en Pokémon også som kan cut, hvis ikke jeg tar ut feil. Og jeg, vet du hva? Jeg tror ikke jeg skal slåss mot så veldig mange trenere her. Åh, vet du, det var Gary, what the fuck? Hey Tom, how's your Pokédex filling up? It looks like it's impossible to get all the Pokémon by hanging around just these parts. Maybe there are Pokémon we don't know about somewhere far away. Well, if you can't do it, there's no way for you to get it done. I'm not going to get all desperate over this. I'll keep collecting Pokemon at my own pace while I train them. That's what I'll do. So there's no point staying here. Hva faen skjedde nå da? Bæsj. So there, I may as well leave for home. That's that then. Smell you later. Han og det jævla smell you later bullshit, ass. What an asshole, man! Ok, så jeg tror vi kan faktisk fjerne enda en medlem fra teamet. For å gjøre plass til det, så hvis vi tar Mr. Mime for eksempel. Da har jeg forresten fikset litt på inboxen min her nå. Det ser litt kulere ut. Det står MLG. Det står for Major League Gaming. Jeg prøver alltid å bare skrive det, bare for tull. For jeg er langt fra MLG i hvert fall, det er helt sikkert. Jeg er ikke så veldig god på spill. Men vi må ha en Pokémon da som kan cut. Og det lærte jeg da til Meowth, hvis ikke jeg tar helt feil. Som jeg bare har kalt katt. Ok, jeg tror det var Meowth. Ja, Meowth har cut, så veldig bra. Det er veldig nice. Og da skal vi prøve å få tak i Sapphire-delen av det vi trenger. Og så må vi vel redde de Pokémonene etter hvert også. Som hun Lorelei snakker om. Jeg håper jeg sier navnet hennes riktig egentlig. Lorelei. Veldig spesielt navn, men... Jeg vet ikke hvordan hun sagt det på engelsk, liksom. Lorelei. Lorelei, man. Lorelei. Ok, han tror jeg vi er rett og slett nødt til å slåss mot. Så da tar vi og bytter inn Franklin her. Ja, det er vi, vet du. Jeg tror det skal gå ganske greit. Kommer med Machoke, ja. Da tar vi Ice Beam. De gjorde ikke mer damage enn Surf, egentlig. Det går bra. Han har tatt hånd om. Så må vi gå ned over her. Og så var det vel... Er det ikke et eller annet ny... Så her er det et eller annet, vet du. For å bruke strength på det her. Jeg tror vi er nødt til å ta denne først. Der ja. Sunstone. Nice. Det er vel, jeg vet i hvert fall at du kan bruke den på sun... Hva heter den første utviklingen av Sunflora, tror jeg. Sunscreen... Hva faen heter den for noe? Jeg husker ikke hva den heter for noe med Pokémon igjen. Her er det et eller annet også. Se. Hvem var det her for noe? HP-up. Jeg bruker ikke HP-up på egentlig protein og kalsium og alt det... Det der dopen du skal kalle det, egentlig. Jeg bruker egentlig aldri de. Jeg pleier mest egentlig bare å selge det. Føler ikke egentlig at jeg får bruk for det, egentlig. Jeg vet ikke, hva er det her for noe? Full Restore, nice. Veldig digg med en gratis Full Restore. Bruker vi en maksepel til. Jeg tror vi er nødt til å gå denne veien. Han er vi ikke nødt til å slåss mot, så da tar vi bare og pøser forbi han. Nei, vi er ikke nødt til å slåss mot han her, eller, tror jeg. Begynner han å klare å se vårt da. Åh, jeg klarte å skippe begge to! Nydelig! Og her er det, vet du. The door doesn't budge at all. Check it for more thoroughly. On close inspection, there are several dots on the door. Og det er da tre sånne deler med dotter som har litt forskjellige... antall dotter på seg, og da skal vi tydeligvis bruke cut her. Da gjør vi det, bam. Og det som er litt tricky nå, når vi kommer inn til dotted hole, ok, det stedet heter dotted hole, ja. Ok, wow. Da må vi stikke ned her. Og da skal vi se her nå, for her står det to stykker med forskjellige dotter på seg, to felt, og da skulle det stå, da tror jeg det står for up. Hvis ikke jeg husker det feil, at det står på up. Og så har vi en T som det står 4, altså down,
For right er right blir jo 1 R-I-G-H-T. Det blir 5. Og down er 4 på D-O-T-N. Ja, det må være down. Da stikker vi ned. Jeg håper jeg gjør det her riktig. Det gjør jeg ikke. What? Ok, så det er up. Men jeg vet at det kan være left også. Det er sant. L-E-F-T. Det kan være left. Hvis det er samme antallet. Ja, det er det, vet du. Da prøver vi left. Så down blir akkurat samme. Ok, her er det 5, så da må det være right. Ja, her er det 4 igjen. Da... Vet du hva, la oss prøve down ned nå, altså nå. Ok, det ble riktig. Veldig bra. Her har vi Sapphire. Yeah, vi fant Sapphire! Nydelig. What the fuck? Yeah, I guessed right. I was right in telling you. I knew that there was a Sapphire here, so it belongs to me. I'll sell it to Team Rocket for serious money. Don't glare me like that. If you want it back, why don't you get it after I sell it? I'll even tell you one of the passwords to Team Rocket's warehouse. The warehouse password I know is yes, nah, chancy. I'm done. Don't think badly of me. Wow, for et rasshørt. Vent da, hva står det på den steinen som er her da? Det er en stein til her, skjønner du? Ok, det var veldig... What the fuck, ja. Ok, greit. Det står jævlig mye, jeg vet ikke hva det betyr. Ok, der vet du. Og da skal vi stikke til der hvor selve varehuset holder til. Som er da på Island 5, tror jeg. Men la oss ta og fylle opp livet på Pokémon-ene våre. Så kan vi stikke til Island 5. Snakker vi med deg, Halla. Hva skjer det? Nei, så... Trykker jeg på feil, selvfølgelig. Trykker jeg på feil igjen. Så jeg må la være å spole i løpet av den tiden der. Skal vi se. Fem Island, ja. Det er det som er riktig. Hallo? Har du noe fiskestang eller noe, eller? It's been getting busy around here at these parts lately. I haven't been catching many good fish lately either. Ok. Det var veldig random, men greit nok. Da regner jeg. Jeg tror faktisk at det er riktig vei da. Så vi bruker Max Repel, og da har vi en Pokémon som har cut. Så da kan vi se hva det her er for noe item. What is this? Max Potion. Nice. De er ikke billige, altså. Oi, der var det en random dude, ja, ok. Rett å ta i level 48. What the fuck? Jeg håper ikke jeg er nødt til å... Jeg håper det er greit at jeg ikke har med hele teamet mitt her nå, at ikke jeg kommer til å slite på grunn av det. Jeg håper virkelig at det går bra. Vet du hva? La oss bruke Bobby. Han har vel Body Slam og nå, har han ikke det? Det har han, vet du. Da pøser vi på med det. Ok, hvis jeg kan se, faen! Skal jeg prøve å si, hvis jeg kan skippe deg, så gjør jeg gjerne det. Men det feiler vi på. Bruker Body Slam igjen, vi. Ikke bli poisona. Veldig bra. Bam. Get the fuck out of my way! Jeg håper ikke jeg løper inn noen flere trenere her. Jeg tror vi faktisk er nødt til å slåss mot han. Det ser ut det. Det går greit. Jeg tror jeg faktisk er nødt til å slåss mot en del trenere her i selve barehuset her også. Nå har vi passordet. Time enter two passwords. Goldin, need log. Oh yes, nah, chancy. The warehouse door opened. Nice. Let's go. Rocket warehouse. Ok, da går vi her. Håper at jeg gjør det her riktig nå. Ok, så jeg er nødt til å gå på den på venstre siden her. Åh, fuck. Hvis jeg kan slippe å slåss mot deg, så gjør jeg gjerne det, ass. Åh. Snur jeg. Åh, det var nesten det. Jeg tror jeg er nødt til å gå her. Nei, det var feil, det. Det tror jeg faktisk var feil. Ok. Nå må jeg skippe henne her igjen, da. Klarer du å skippe henne her igjen? Det er lettere sagt enn gjort, da. Snu deg. Veldig nice. Snu deg. Snu deg! Ok, jeg stakk den. Ok, så jeg skal stikke denne veien, da. Det ble riktig.
Er det ikke en dude her oppe? Det var det, vet du. Hvem av de her skal jeg ta? Ja, la oss prøve denne. Var det også feil, eller? Nei, her var det et item. Ja, men jeg tror det... Det blir egentlig feil vei, da. Fader. Hvis jeg da stikker her, så kommer vi tilbake hit, ja. Fader. Dammit! Vi får se om vi klarer å skippe en her igjen, da. Nei, nå vet du, nå skulle vi ta vårs. Oh, wow. Det var et quick pitch. Og så ble Bobby burna, da. He got burned! Har vi full restore her, da? Ja, vi vet det. Kjører vi på med det. Yeah! Kan jeg huske å ta det itemet som er her også, da? Hva er det for noe? Upgrade. Jeg vet ikke helt hva det gjør, men... Ok, så vi stikker denne veien. Og nå tok jeg den som var til høyre her, gjør jeg ikke det? Så hvis jeg heller tar denne... Så blir det også feil, what? Er jeg nødt til å slåss mot han den ene duden, eller? Det tror jeg faktisk. For å komme nærmere eller noe sånt nå. Snu deg litt da. Kom litt nærmere der i hvert fall. Body slam, bitch. Bam. Body slam har jeg nå. Da bruker vi litt earthquake i stedet. Bam! Oh, shite. Følger vi bare, Bobby. Ok, hvor fader er det vi skal stikke? Skal vi stikke her da, eller? Ok, jeg tror det var riktig vei. Jeg kan ikke møte Pokémon her inne, vel? Ok, så den fører dit. Den fører tilbake der. Ok, nei, jeg er ikke sikker på hvor jeg skal gå, ass. Kanskje jeg bare skal følge... Det tror jeg faktisk skal rekke til det jeg gjør her nå. Ok, her er det et item. Sludge Bomb! Veldig kraftig poison-angrep. Ok, hvem av disse skal jeg velge da? Det spiller egentlig ingen rolle. Jeg tror jeg er nødt til å slåss mot han her. Det er greit. Book Break. Oi, det gjorde veldig lite damage. Earthquake i stedet. Bam. Nei, Bobby, du kan ikke dø! You can't die! Jeg vet det, nice. Så stikker vi inn her. Jeg tror vi også er nødt til å slåss mot den her, faktisk. Den er grei. Let's go, BM. Nei! Kødder du, eller? Jeg håper jeg klarer å ta de. Jeg burde egentlig ha brukt Psychic Gate, det tenkte jeg ikke på for noe. Jeg håper at vi klarer å ta de folka her med de Pokémon vi har, ass. Hva faen er det som skjer nå, jeg? Få tatt de. Hva har vi på kosten, da? Hadde han Earthquake, eller? Wow. I made it so you can come back in through here. Why don't you go rest up and refresh you what lies ahead? The admin after me outranks me through the eyes of trainer. You better steal yourself for one harsh challenge. Okay. Så han er tydeligvis veldig bra Pokémon. Men jeg gidder ikke å gå helt tilbake for å skaffe full team, liksom. Jeg tror ikke jeg gidder det. Men da tar vi og bruker Hyper Potion her, og får reviva litt... litt forskjellige Pokémon her. Jeg har reviva, tror jeg. Et eller annet sted. Revive. Hvor fader er reviven, da? Der var det. Fikker det på Franklin. Håper Bobby. Så må vi finne mer Hyper Potion. Ikke for Lure Store, de koster så jævlig mye. Så hvis jeg kan, så bruker jeg hele Hyper Potion, ass. Rett og slett. Ok, vet du hva? Da starter vi... Jeg vet ikke hvilken Pokémon han starter med, men vi starter med Bobby. Så forhåpentligvis så går det bra. Ok, du er ikke admin, så... Hvorfor skulle du snu deg akkurat der, jeg? Spreading lies about Team Rocket has disbanded. And such an obvious attempt to cause confusion in our ranks. Fortunately, we are not so ignorant to fall for the lies of a child. And now, I'll show you how scary and angry an adult can be. Okay. Jeg vet ikke hvorfor jeg ikke brukte Ice Beam der, egentlig. Nei, det var Hyper Beam, det! Ja, det funker det, også. Da bytter vi til Franklin, for Franklin har Psychic. Det tok... Det skulle gjerne tatt egentlig mer enn det de gjorde, men...
Greit nok. Surf. Sånn, skal jeg få lov til å slåss mot admin-duden også nå? I will abandon this warehouse, but don't think this is over. I won't let this be the end. I will find Giovanni, and I will resurrect Team Rocket. I will. Until then, farewell. Ok, så da forsvant vel kanskje alle Team Rocket-folka da, kanskje? Det er fullt mulig. Ok, la oss gjøre dette. Forsvant alle nå, eller? Ja, det ser sånn ut. Admin, da er det bare meg og deg. Der er du, vet du, din kødd. I almost managed to sell the Sapphire for huge money. Then you just had to come along and blow the whole deal apart. There's no forgiveness for you. Jeg trenger ikke... Det går så greit, du skal bli eid. Han er 5 Pokémon, ja, jeg har 4. Som jeg kan bruke mot han her nå. Ok, jeg starter med Voltorb, det er faktisk ganske bra, for da pøser vi på en Earthquake. Her skal jeg ikke spole, for den kampen er liksom litt viktig. Så Bobby pøser på en Earthquake, forhåpentligvis one-hitter den egentlig Voltorb. Det gjør nøttet veldig bra. Det var en unna. Electrode, pøser på med Bobby fortsatt. Han putter ned defense til Bobby her, det liker jeg ikke. Bobby har egentlig veldig høyt defense fra før, så jeg tror det skal gå greit. Vi klarer å one-hit Electrode også, veldig bra. Ok, neste. Magnemite, da bytter vi. Da bytter vi til kompis. Da bruker vi flamethrower på han, tenker jeg. Siden Magnemite er både electric og steel Pokémon. Bam! Jeg tror faktisk flamethrower... Ja, det hitter jeg, ja. One hitter jeg, mener jeg. Veldig bra. Ja, han har en Magneton også, vet du. Jeg tror flamethrower skal klare å one hitte han også. Vi prøver hvertfall det, for jeg tror... Hvis jeg prøver på Fire Blast, så har jeg på følelsen at det kommer til å bombe. Så da tar vi flamethrower for å være helt sikker på at det treffer. Og det one hitter også. Veldig bra. Very nice. Ba-ba-da-ba! Ok, så har han Porygon. Det er en... Er ikke det en sånn... Porygon, det er vel en normal type. Sikkert jeg tar litt feil. Da er det kanskje den sterkeste Pokémon hans, da. Bobby Stick Fat. What? Hva faen vil jeg si? Det er liksom det at den da trekker ability... Ja, det spiller ikke noen rolle, faen, det var med en gang. Det er liksom han finner ut hva som er... hva slags ability den Pokémon var, kanskje? Det må være det Porygon gjorde der. Gideon! Han der var... God darn, darn, darn! Gi meg Sapphire-delen min. If I can't sell it, it's worthless. Go ahead, take it. Ja, det er best for deg. Bitch. I'm out of here! Nå skal vi levere den tilbake til... Nå skal vi levere den til Celio. Nå skal vi putte den i maskina. Som han holder på med. Så får vi se hva som skjer etter det. Jeg håper vi kan fly dit. Nei, det er vel ikke den øya vi skal til. Vi skal til One Island. Nei, da må vi fly tilbake hit først. Så skal vi faktisk... Jeg tror vi tar og healer opp Pokémonene våre her, sånn. Så stikker vi til Celio nå. Halla, Celio. Her har du Sapphire-delen. So this is the gem that forms a pair with the ruby? Tom, you've gone through a lot to get this, didn't you? You don't have to tell me. I know it wasn't easy. Oh, no, sorry. Thank you so much. Now it's my turn to work for you. Please give me a little time. Okay, this is good. I did it! I linked up with Lynette! Tom, I did it! I managed to link up with traders in the Hoenn region. Finally, the network machine is fully operational. Tom, I owe it all to you. Thanks to you, my dream came through. Came true. Ja, da klarte vi å hjelpe Celio for å fikse den maskinen hans. Det var veldig, veldig nice. Og vi klarte å få tak i Sapphire-delen. Jeg vet ikke helt hva som skjedde med de Pokémonene som var fanget. Jeg regner med at vi klarte å redde de også. Vi har ikke hørt noe om de, men jeg regner med at vi klarte det også.
Yes, da har vi da klart for å takke Sapphire-delen som var da målet i denne videoen. Så det var det slutten for denne delen. Hvis dere likte det dere så og gleder dere til å se mer, så legg igjen en like, det setter jeg utrolig pris på. Og hvis dere har lyst til å se mer av meg hver eneste dag, folkens, så kan dere abonnere. Så ses vi kanskje da i neste video. Ha det bra!